Så er det da Kongo. Svært land. Det heter vel, hva heter det før da? Zaire. Ja, Zaire. Før Zaire, nå Kongo. Kjempe, kjempe svært land. Masse jungel og masse mineralressurser. For eksempel koltan, som er veldig viktig i mobiltelefoner. Men det er veldig mange som er blitt drept da, i det som kalles borgerkrig. Men veldig mye av det er jo da, av disse interne stridighetene er fremprovosert av såkalt black ops-operasjoner, som organiserer vestlige kapitalinteresser. Hvis man da vil ha tak i noen mineraler som er et sted der det er landsby, så kan man få noen angrep i landsbyen og brenne den ned eller noe, så har folk nok med å slikke sine sår, eller flykte av gårde og bli flyktninger. Så kan noen komme inn bakveien og overta kontrollen over området. Så sent som i dag så var det på forsiden av VG et eller annet av disse her to nordmenn som var i Kongo, Moland og French heter de vel. Men VG hadde jo folk der nede for å følge den rettssaken. Men de luktet aldri rundt om hva om disse Moland og French er en del av et svært nettverk som driver på med organisert plyndring, og at de hadde noen sånne leiesoldatoppdrag i det. Nei, det var ikke interessant. Bare så på hvordan de stakkars nordmennene, og de er sikkert uskyldige siden de er norske, få det hjem til jul. Så er det to kjempeselskaper, Bechtel og Halliburton, sjekk de logoene. Sort og rødt, en blodrød jord. Halliburton, hva heter Basir Motoe? Unleash the energy, frigjør energien. Så da er det vel slik at der hvor disse selskapene er i den såkalt tredje verden, der er det noen mennesker som sliter og lider. Det er ikke det gode som kjemper mot det onde. Dette er da såkalt black operasjoner som er da statlig organisert. Det er bare en haug med gamle grådige gangsterjæger som tjener sinnssykt med penger og frembringer hat, vold, terrorister og sexslaver. Det var en nordmann som ble drept av en landmine i Afghanistan. Nå husker jeg ikke helt hva han het, eller et sånt angrep. Så fikk han en eller annen medalje etter at han var død. Og så var det da sønnen hans på 10 år som skulle få denne medaljen, som ble skuffet fordi at kongen ikke delte den, han fikk nesten satt ved stolten der. Hvis man da så tror han var med noe som het E14 eller noe, Bolle, Trond Bolle. Hvis man da så hvilket land han hadde vært i såkalt tjeneste med norske soldatuniform, det var jo da imperialisttjeneste for sånn type Bechtel og Halliburton. Så hvorfor han fortjente å få en hedersmedalje for å ha vært med på å være løpegutt for disse menneskene her? Er det ingen som har antenner der ute?